Hei, og velkommen tilbake til TikTok Challenge dag nummer 4. Og Jompa, jeg tror det er ikke memes det her. Det her er ikke memes. Dette er ikke memes. Men du har gått over til du har gått over til å begynne med vitser du også, eller? Er det bare vitser du kjører nå, eller danser du fortsatt? Nei, bare vitser, fordi jeg bare tar et stug. Han prøver å ta igjen meg, og da kjører han også på vitser. Det går ikke å ta igjen han. Dag 4. Hvor mange fans har du nå fått? Det er 22, er det ikke det står der? Boom! Jeg har 234 hearts. Og 22 fans. Yes. Og bare si tusen takk til alle som abonnerer på kanalen, og gjør du ikke det allerede, så er det på tide. Ja, da burde du. Så er det din som er over 500, sikkert. Så er det min, vi får oppdatere litt her sånn nå. Ja. Og så... Oh my god! Oh my god! Oh my motherfucking god! Jeg har fått 930 og 8293 hearts. Oh my god! Det er jo helt sjukt egentlig at så tørre one-line-vitser har så mye å si, men det er litt morsomt med humor på så innmari lavt nivå. Mm. Og jeg har faktisk en video her som jeg har sett 18.100 ganger. Det er blowing my mind, altså. Men vi har noen dager til. Vi kommer nok til å prøve i hvert fall å få over 1000 followers. Jeg håper på at jeg greier 2000 followers i løpet av en uke. Det er 3 dager til. Har vi sjans til det? Nei. Eller du har det, men ikke jeg. Ikke bare du, hør på han jævla fanger! Men... Gå på Tønderjompa! Tønderjompa! Så jeg mikker hodet mitt mens jeg gjør det. Ja. Gjør det. Og unfollow. Ja, nei! Nei! Dere må unfollow på han, for han er av skjegg! Nå har Ok. Tusen takk! Ha det! Ha det bra!